Programmet presenteres av Mjøsbo, studentsamskipnaden i Oppland, og Trippel M, levende bilder. Mine damer og herrer, ta godt imot Kristine og Vegard! Hei, og velkommen til andre sending av Uka TV. Ja, i dag så skal vi få besøk av Urørt-programlederen Mari Monsen. Hun hører flere tusen sanger årlig. Det blir veldig, veldig spennende. Ja, og vi skal også få besøk av smykkedesigneren Børre Olsen. Han har smykker i 11 land i Europa, og han har designet for nesten alle de norske beste kjendisene. Og han kommer og skal fortelle om smykkene, og han skal vise frem smykkene. Så det gleder vi oss kjempemasse til. Jeg har jo en liten kommentar da. Jeg så jo på programmet i går, og jeg må innrømme at jeg synes, i likhet med mange andre programmer, så føler jeg ikke at gjestene på en måte er ærlige nok da. Føler at de kanskje ikke gir nok av seg selv. Det har jeg tenkt å gjøre noe med. Jeg har lagd noe som jeg mener er et unikt programkonsept. Gjestene sitter ganske likt som dette, men de er drita fulle. Vi plasserte oss mellom Brenneriet og Nikkers klokken mellom 12 og 3 en sen lørdagskveld. Ta en titt på dette. Da er det endelig tid for full debatt. Programmet som vi tar opp de viktige temaene i livet. Hadde jeg på benneren, så hadde jeg på benneren. Det fikk jeg faen ikke av Tone Damer Aaberge. Samt litt krydder. Jesus Christ, I got the bitch. Vi skal snakke med sterkt berusede folk. Er det slik at de edruelige tankene kommer fram når du er full? Kan ikke jeg ligge på armen din, så kan jeg sovne på armen din, så er vi good to go. Ja, ok. Dette er full debatt. Hva syns dere om at det er en såpass stor sånn type kroppsfiksering og sånn på disse stedene som det er? Kroppsfiksering? Det er klart det blir litt sånn kroppsfiksering, du er enig i det? Nei, jeg møtte deg i sted. Så du mener at du har gått etter personligheten hans selv i kveld, eller? Nei. Her burde noen med kropp svare. Okay. Er du på dansegulvet, så er det kjøttmarken. Du har en veldig fin kropp. Jeg prøver så godt jeg kan. Ja, og der her vi oss langt unna. Jeg synes gutta bare har slanke kropper, ikke sånn som jenter. Kropp, det har jeg. Men kropp i brenneriet ånd. Det har jeg ikke. Ja, du er bortsett her. Du sitter jo bare og ler og har ikke så mye å si. Hva? Aha, rutete sokker. Ha fine, bra rumper og bra rygger. Jeg føler at jeg har snakket med mange pene jenter, og jeg har fått et telefonnummer også. Og lår og legger. Ryggeviktig. Hvis det er deilig, så er det gøy å se på. Kroppsfokuset er kanskje litt sånn oppskritt. Pornofritt brenneriet! Ja. Men sånn uten det, så var det greit. Vi er interessert i å skli rett inn, liksom. Nå ser det jo ut som følget ditt kanskje for... Ja, ok, hopp over her! Hopp over, skal vi! Det er det jeg sier, ja. Kontroll. Jeg vil bare si at ja, med min kropp så kan man også få telefonnummer. Og denne kroppen er ikke Enrique Iglesias sin. Er den krokete, går til høyre, går til venstre, går den rett opp. Uansett, jeg er stolt av din egen penis. Tusen takk for at dere kunne komme, så avslutter vi med en klem. Ja. Så hyggelig. Er det sterk? Ja, da er det på tide å få inn dagens første gjest. Hun har jobbet i P3 siden 2008, og har hørt på over 40 000 håpefulle norske artister. I år så leder hun Urørt-programmen med Stian Blipp, og her er hun. Ta godt imot Mari Monsson! Hei, velkommen! Takk for det! Hvordan går det? Det går fint. Ja. Jeg må innrømme at jeg er litt sånn sliten i kroppen fortsatt. For jeg har vært på Bylarm siden forrige onsdag, så det ble noen sene netter og kvelder med veldig mye konserter. Men jeg har det veldig bra ellers, altså.
Ja, hvordan var det på Byland? Var det bare fest og moro for deg, eller var det jobb? Ja, det er jo alltid jobb å være på festival, og Urørt hadde jo også med seg en del band til Byland. Så både jobb, og så er det også det å bare gå ut og se mest mulig konserter. Og det blir på en måte fritid også, fordi man liker det så godt. Kan du fortelle litt om hvordan Urørt fungerer? Ja, altså Urørt er jo i utgangspunktet det er jo et nettsted hvor hvem som helst kan laste opp musikken sin. Og så er det sånn at vi er en redaksjon som sitter og hører gjennom alle låtene, og leter etter de aller beste, og spiller de mest lovende artistene på radio. Og så er det sånn at vi tar med oss mange band og artister i løpet av året som går. Tar de med oss på for eksempel Bylarm, Slottsfjell, Hovefestivalen, rundt omkring for å liksom vise frem det vi har mest trua på til enhver tid. Så det er på en måte både ja, nettsted, radioprogram og et sånt heltenkende konsept som bare jobber med å finne morgendagens artister egentlig. Men det er sånn at hvem som helst kan laste opp musikk? Hvem som helst. Du kan gå inn på badet ditt og lese inn og laste opp på Urørt, men det er ikke sikkert det blir spilt på radio da. Nei. Det er liksom, du har både de ambisjonsrike artistene og de som virkelig bare legger ut tull og moro. Ja. Hvordan er egentlig kvaliteten? Ja, det er ganske varierende. Det laster opp veldig mye musikk, mellom 150 låter hver dag kanskje, men sånn, totalt sett så er du en del av det som er litt sånn på tulleskalaen. Men når det først er bra, så er det utrolig bra. Og vi fant, altså i fjor var det jo 14 000 låter eller noe sånt som ble lastet opp. Men av alle de så fant vi jo ganske mange gode band i tillegg også. Vi løfter jo frem en artist i uka, som er ukas Urørt og sånn. Og det er på de artistene som først kommer seg dit, så er det et kjempehøyt nivå. Altså. Så det er veldig, veldig gøy å jobbe med. Du reiser jo mye rundt i jobben, som du sier. Du har vært på Byland nå. Hvordan ser 2012 ut for din del? Selvstudien blir et spennende år. Altså. Bare av det jeg så på Bylarm nå av artister som vi kommer til å følge videre, så kommer det til å bli et veldig kult år nå også. Og fremover nå for oss så skal vi både ha konkurranser for veldig unge artister. Musikk under 16 i mai-juni skiftet der. Så skal vi lete etter de aller yngste artistene på Miniøya. Så skal vi på Slottsfjell og HV i år også. Vi skal liksom spre oss utover Festival-Norge gjennom hele 2012 egentlig. Ser du noen sånne trender i hva slags musikk som blir lastet opp? Er det sånn, nå er det veldig kult med den sjangeren, eller? Det var en del, det ble mye dubstep og elektronika og chillwave og sånn i fjor faktisk. Ja. Men nå er det, det virker som det kanskje roer seg litt ned, og så begynner det å komme ekstremt mye bra hiphop. Så jeg tror kanskje at det kan bli enda mer tøft fremover å rappe på norsk faktisk. Absolutt, så kult. Det er mange band som har startet sin karriere hos dere. Hva er dine favoritter? Av de som liksom virkelig har blitt stående etter de, tenker du? Ja. Jeg må jo si at Timmy, som kommer hit i morgen, har jeg jo fulgt tett fra starten av, og de er jo et stort favorittband der. Kvelertak, for eksempel. Honningbarna, ikke minst, som fikk veien fra Urørt-finalen i fjor til Spellemannpris i år. Det er liksom alle band som jeg virkelig har liksom tett hjertet. Og som blir litt også, jeg følger jo bandene helt fra starten, ikke sant? Fra de første telefonene til de store spilljobbene. Og da blir jeg jo litt sånn gammelt. Det er kanskje feil å si at jeg blir en gammel tante, men jeg blir sånn ekstremt stolt av veldig mange band vi følger. Da. Man får et sånn godt forhold til artistene. Mm. Hva slags musikk er det du hører på til vanlig? Til vanlig så må jeg innrømme at når jeg kommer hjem etter 8 timer på jobb og har hørt et par hundre låter med Urørt artister, så er det godt å komme hjem til en gammel vinylspiller og sette på noen skikkelig gamle greier. Og så varierer det litt hva jeg hører på. Det kan være liksom alt fra Fleetwood Mac til nyere ting også. Men jeg har sånn periodevis hva jeg hører på. Noen ganger så orker jeg ikke sånne snille singer-songwriter som er over i det hare. Mens andre ganger så vil jeg hjemme og høre på hiphop. Så det er liksom veldig forskjellig. Men jeg må lufte ørene mine litt og høre på andre ting enn Urørt også. Ellers så blir man liksom smågal, tror jeg. Jeg kan jo tenke meg at du må liksom kunne like litt forskjellige sjanger når du jobber med noe sånt som du gjør. Ja, det tror jeg er veldig viktig. Det, er liksom det må man gjøre. Du må ha en sjangerforståelse innenfor det meste. Det nytter liksom ikke bare å si at nei, det her har jeg ikke peiling på. Og det er også litt av grunnen til at jeg tenker at man må være flink til å oppsøke ting man kanskje ikke personlig er så glad i også. Da. Det er jo derfor jeg, liksom, når jeg er på festivaler og når jeg er på ting, så går jeg ikke bare etter det jeg for eksempel har mest lyst til å høre på der og da, men jeg går innom alt for å liksom få dekket opp det man bør høre og det man bør følge med på. Men jeg tror man får en sånn utvidet musikalsk forståelse egentlig, av å jobbe Urørt også, fordi i og med at man må høre på så mye, så blir man ganske god på å liksom følge magefølelsen og skille ut det man hører og finne det som er bra. Da. Ja. Du skal bli med oss videre. Snart kommer Børre Olsen, men først så må dere gi Mari Monsson en stor applaus.
Sterke meninger, ærlige meninger. Ja, det er noen av stikkordene som skal prege de neste to timene her direkte fra Utelivets Høyborg her i Lillehammer. Hvordan er det egentlig vi skal løse de store problemene her i verden, i Norge og i Lillehammer? Tone Damli Aaberge slapp jo tidligere vinter en musikkvideo som skulle vise seg å nesten bringe oppstandelse blant kritikerne. Hva synes dere om nakenhet i verden? Men altså, når du trykker liksom på play på videoen, så liksom venter du på liksom noe revolusjonerende, da. Men det skjedde jo aldri noe spesielt. Så hun var rett og slett ikke naken nå? Altså, hun har jo klær på. Hun har en jævla hotpants, hun har alt på. I am so sexy, I am from Norway, I am a boyfriend with Axel Henny. Gi meg og deg 5 minutter på kamera, så har du 10 ganger bedre video enn det Tone ga oppstille. At det skal være et høystas og helvete av det der, det er latterligste jeg har vært med. Hva synes for eksempel du om Norge naken for Norway? Er du pen, så er du pen. I am very sexy, I'm pushing the limits, I'm taking my clothes off, and here is the refrain. Nei! Og da sitter vi full front i badekaret, så skal jeg sette liksom. Never look back, never look back, never look back, cause you know I am black! Når ikke kukken min sier hallo med lillefingrene, så er det ikke noe å hente. Det er jo det. Ja, og med det budskapet så avslutter vi kvelden her ifra utsiden av Brenneriet. Tusen takk til deg som har sett på. Nå skal vi tilbake til studio. Vi skal få inn vår neste gjest. Smykkene hans har blitt brukt av blant annet Tone Damli Aaberge, Aylar og Per Heimly. Han blir også brukt av fantastisk mange andre kule kjendiser. Han er her i dag, og han skal vise frem alle de fantastiske smykkene. Ta godt imot Børre Olsen! Velkommen! Hei! Hei, hei! Du er jo på en måte kjent for å lage smykker med litt sånn dødninghoder. Ja. Jeg har jo tatt på meg litt sånn dødninghoder i ørene, ja, til ære for deg. Jeg tenkte det var... Ja, og ja, det er jo også noe som du har laget, ja, som er veldig lekkert. Mm. Det er jo ikke akkurat A4-jobben. Hvordan startet det hele? Du, det hele startet for ganske mange år siden med disse reimene som du surrer 4 ganger rundt. Jeg skal vise deg noen av de om en liten stund. Ja, hun har det på seg blant annet. Ja. De var faktisk noen av de første jeg lagde. Det begynte jeg med for ganske mange år siden. Og så drev jeg i restaurantbransjen, og så sluttet jeg med det. Og så er en av mine beste venner, som er Lene Nystrøm, som er i Aqua. Hun skulle på Universal Sommerfest for 3 år siden. Og da fikk jeg oppdrag å lage et kjede for henne. Og da lagde jeg et av de første dødningshodesmykkene. Så det var kjempegøy. Det var, og da skulle jo alle ha det etterpå. Ja, det ble liksom veldig... Ja, det ble veldig... Det ble som da plutselig... Jeg hadde laget et kjede og tenkte ikke på dette her. Det er liksom en engangsgreie. Men plutselig i etterkant så skulle alle ha det. Så fikk jeg Tone Damli på Costume Award, hvor hun ble kåret til Norges best eller peneste eller et eller annet sånt. Og da hadde hun også på seg det smykket, og det jeg så tok jeg helt av. Så det var kjempegøy. Veldig gøy. Vi skal se på noen bilder av Tone Damli og Lene Nystrøm med smykkene dine. Mm. De kommer opp her, ser du. Der ser de, ja. Og det bildet av Lene, det var vel kanskje fra den sommerfesten? Det bildet som var foran deg var fra, ja, sommerfesten, det med, ja, det med han andre person. Mm. Det var, men det siste det var vel fra kostymen vårt, tror jeg. Ja. Mm. Og du har jo på en måte bygget opp ryktet ditt selv. Ja. Kan du fortelle hvordan du har gjort det? Det begynte jo egentlig med at jeg har mye av mine omgangsvenner er jo norske kjendiser. Det har jo vært, siden jeg jobbet med restaurantbransjen i mange år, så har det blitt kjent med ganske mange av de. Så det har jo vært en ganske enkel jobb, fordi man hele tiden må være pågående, liksom. Man må jo hele tiden få tingene sine ut. Som har gjort til at man har begynt da med disse man har som gode venner, som blant annet Lene Nystrøm, og da igjen Tone Damli Aaberge, Aylar, og Mia Gunnarsen. Blant annet
som igjen da har du kommet med kontakt med TV 2, så jeg har jo leverer jo til stort sett alle TV-programmene på TV 2. Til Skal vi danse, til X-Faktor, Idol. God morgen Norge med vår Stavde, hun også en god venninne av meg, så hun bruker også stykkene mine. Så det har gått veldig sånn at man har brukt de man kjenner for å komme seg fram, for skulle man ha en markedsføringsbetaler for dette her, så hadde det vært alt for dyrt. Det hadde kostet alt for mye penger. Du har jo et ganske godt utgangspunkt da, når du kjenner såpass mange kjendiser fra før. Da. Ja, det har det. Og så har jeg jo vært heldig med at mye av disse som arrangerer konsertene på disse internasjonale kjendisene, de er også venner av meg. Så jeg har jo fått liksom møte og legge smykker til Rihanna, Lady Gaga og disse her. Så det har jo vært en drøm det også. Ja, absolutt. Mm. Så det går veldig mye på bekjentskaper. Og så at man er på rett sted til rett tid, liksom, rett og slett. Og at man lager noe folk vil ha. Du, nå tror jeg vi skal se litt på de smykene som du har tatt med her i dag. Det kan vi gjøre. Så jeg har tatt med meg litt av disse store halskjedene. Vi kan jo kanskje begynne litt med det. Det er vel kanskje samme versjon av det som jeg har på meg. Du har der. Den kommer liksom i tre typer versjoner, med litt mer fjær og sånne ting. Det har liksom vært det kjede som har blitt årets kjede. Hittil i år, så foreløpig så har det vært det, liksom det som har vært det som har vært mest morsomt faktisk i denne sesongen. Ellers så har vi et kjede her som er også et veldig festlig kjede. Her ser du, jeg har byttet ut dødningshodet med panter på siden her. Så det også har vært en av vårens store kjeder som også har vært veldig gøy. Og så det med dødningshodet, nå har jeg brukt det i tre år. Jeg tenkte på å ikke bruke det opp rundt halsen, så tenkte jeg at vi lager noe nytt også, og det har fungert kjempebra. Så har vi da også lagt litt rand, jeg vet ikke om du husker disse gamle Chanel-smykkene fra 80, altså vi snakker dynastiet, Linda Evans og sånn. Der har du litt tilbake til den tiden der. Det har også vært et av de kjedene som har vært veldig, veldig bra. Nytt av sesongen med Sobi og smykkene mine, det er det at jeg har laget nå i ekte stener og ekte sølv. Fått inn noen med diamanter og med svarovske kristaller. Det gjelder disse armbånd, du ser noen av de jeg har på meg i dag. Det her har du liksom da med svarovske kristaller, det er i sølv, det er den beste kvaliteten på stenene. Veldig eksklusivt. Veldig eksklusivt, og så har du disse... En type gull som er blandet da med Murano-stener. Det er fra et fjell i Italia, så det er veldig eksklusive stener det også. Ja, hva synes du, Mari? Jeg synes det er veldig masse fint, jeg. Mm. Jeg merker jo at jeg føler meg sånn, litt for lite sånn jente-jente når jeg sitter foran masse smykker, fordi jeg er så dårlig på å bruke veldig mye av det til vanlig. Men du har jo blitt fin i dag. Nå, så kjenner jeg at det er litt dårlig, at det er jo masse som er kjempefint. Ja. Så jeg synes du er veldig flink. Jeg synes det er så kult alt du får til på så kort tid. Ja, det er jo ikke lenge siden du begynte, liksom. Nei, det har vært tre år som disse smykkene liksom har, folk har sett til, liksom. Og det var jo tre år siden også jeg lagde det første dødningshodeskjedet. Og det har gått veldig fort. Nå er jeg jo 11 land, så det er liksom storsatsingen i utlandet har vært kjempegøy. Så det er London Fashion Week akkurat ferdig, så det har vært kjempegøy. Veldig spennende. Dere skal være med i Båren nå snart. Mm-hmm. Men først en applaus for Børre Olsen og Mari Monsson. Ja, nå er det endelig klart for andre episoden av serien Farlige kopper. I dagens episode så oppdager Magnus for alvor at noe ikke er som det skal. Ja, hvorfor har Lillehammer blitt forandret? Merkelige ting skjer i forelesningen, og vi blir kjent med en badass rektor. Magnus, Runa og Ulrik er helt vanlige studenter. Våre tre studenter opplever meget merksnodige og spesielle hendelser i byen sin. Utesteder stenger, og en mann i dress går baklengs med en kopp i hånden. Etter å ha vært på grisefylla, mener Magnus bestemt at en utstillingsdokke i vinduet levde dagen før, og at han kommuniserte med kopper. Følg med! Ja. Jeg får noe blad, jeg vil gjerne abonnere på det, ja. Fint det. Ok, send det i posten. Ja. Ok, ha det. Ja, du sitter og koser deg, ja. Du må ikke bli helt paranoid nå, da. Ja, det vi pratet om i går, det var noe helt mindfuck, seriøst.
Værst at du nesten klarte å overbevise meg. Overbevise, jeg mener det. Det fakta, ikke sant? Det fakta. Det sykt, ass, men det fakta. Du var fjern, ok? Slå av meg. Se på TV. Kos deg. Seriøst. Nei, jeg skal på skolen. Se på noe annet enn det drite der, seriøst. Unnskyld! Hallo! De to fremste rekkene skal vi sitte på. Hepp, hepp! De to fremste rekkene! Kom her! Da er vi klare. Nå skal bare rektor gi noen beskjeder til dere. Så da synger vi rektorsangen. Mine kjære barn, vil jeg informere om at det blir obligatoriske lesetimer. Og det vil få alvorlige følger hvis dere ikke møter opp. Ingen spørsmål tillatt! Det faen meg for drøyt. Vi må protestere. Og nå? Her er deres nye pensumliste. Den er litt lengre enn før. Men husk, uten kunnskap, ingen frihet. Ulrik, linsesuppe til middag. Er du hypp? Linse? Suppe? Nei. Kim på noe kjøtt, det. Blodig. Åja, så du velger å støtte dyremassakrering og mishandling? Ja. Neida, men Magnus har sikkert lyst på den suppa det, da. Med mindre han er høy og tror å se to parner giraffer. Haha. Magnus holder på med. Følg med i tredje episode av Farlige kopper. Det skal i hvert fall jeg gjøre. Ja, det er endelig tid for mitt favorittpunkt i løpet av dagen. Det er tid for bar. Tusen takk for at dere hadde lyst til å komme. Tusen takk for at vi fikk lov til å komme. Jo, jeg ble veldig interessert, og jeg er veldig nysgjerrig på litt sånn guttevarianter av smykker. Ja. Jeg har jo fått på meg et her. Jeg synes det er veldig, veldig stilig. Du har fått på deg det dødningshodet, et av de som jeg har laget for herre denne gangen. Jeg har også laget i med litt sånn patroner, og jeg vet ikke om dere ser så godt, men det her er da sølv, ja.
Og så er det da forgylt sølv som det er lagt på litt patroner og sånn, så er det ekte sølv tvers igjennom, så gutta kan du slippe å ta det av deg når du skal dusje, og du kan gå og bade med dem og sånne ting. Og det er litt viktig, tror jeg, når det gjelder herresmykker, at det ikke er for mye plipp, at du må liksom ta av og på hele tiden. Også lagde en kul versjon med, for de som tør litt mer, med litt svarovske stener og i sølv, og gjort det samme på egentlig ganske mange av de. Og så ta denne her som også er... den som har denne sesongen har solgt veldig bra til gutter, det er det med det lille sølvkorset. Så har du da onykser, og så har du en litt morsom lås og sånne ting. Så dette her kan du bare ha på deg hele tiden. Du slipper å ta det av deg. Ja. Men er det bare kjendiser som kan gå med dette? Eller? Nei, det er det ikke. Det passer for alle. Det er prisnivå på det er ikke så ille. Jeg tror de dyreste med de beste stenene og alt i sølvet som ligger vel på en sånn 2,5 i butikk. Så det er liksom ikke... Man dør ikke av det. Så alle, det er for alle. Mm. Ja, nei, jeg blir kjempe engasjert, merker jeg. Ja, men så hyggelig. Mm. Det er jo det som var meningen. Ja. Jeg har jo en liten greie som foregår her hver gang i barn. Dere kjenner jo kanskje Andreas Vindel. Ja, vi har på Facebook. Ja. Ja, for han klarte nemlig 4 korker oppe i bollene i går. Dere har vel ambisjoner om å klare flere enn det? Ja. Vi går for full pott, faktisk. Jeg tror det. Vi gjør det. Jeg var litt redd for at han var inne og tørrtrente her i sted, men jeg tror kanskje ikke du gjorde det. Nei, jeg gjorde ikke det, altså. Du gjorde ikke det? Nei, jeg gjorde ikke det. Reglene de er enkle. Dere skal sprette en gang i bordet, for så at den lander opp i koppen, og det er antallet opp i koppen til slutt som gjelder. Ja. Ok. Da er det klart for å spille sprett i koppen. Konkurransen, den starter nå. Skal vi se her. Det er 1-1. 2-1 til Mari. Det har gått ca. 10 sekunder, 20 sekunder igjen. Det var ikke så lett som dere trodde. Det var ikke det, jeg sa. Nei, det ble jo alt før. Og da er det bare få sekunder igjen. 4, 3, 2, 1. Har du lyst til å... Kastet den oppi? Åh, det var jevnt. Hvor mange? Du fikk 3? Jeg fikk 3. Og du har 2? Skal vi se. Jeg trodde jeg skulle få til 3, da. Det trodde jeg. I utgangspunktet så trodde jeg at jeg kom til å klare alle, men det var vanskeligere enn hva det så ut for. Børe, 3. Da er det 2, 3, 4. Ja. Tusen takk, Mari og Børe, for at dere kunne komme her. Tusen takk. En applaus. Ja, vi går mot slutten, og Vegard, har du funnet frem bilder? Ja, jeg har laget Vegard-vis. Jammen. Var det ikke fin? Veldig fin. I morgen så får vi besøk av Are Sender Osen. Han har vært med i Redd Meni Osen, og han skal fortelle litt om hvordan det var å være med i helvetesuka i militæret, når man er i sånn middels god form. Are Sender Osen, født 8. september 1970 i Trondheim. En norsk programleder som tidligere var med i radioprogrammet Are og Odin, sammen med Klaud Sonstad. Osen, han vokste opp på Sverresberg i Trondheim. Ja, og i tillegg så kommer Team Me. De skal spille en eksklusiv versjon av Show Me, og de skal snakke litt om hvordan de har det. Ja, Team Me, de er en norsk popgruppe. Bandet ga ut i 2011 debutalbumet To The Tree Tops. For den vant de Spellemannsprisen i 2011 i klassen popgruppe. Ja, og da må dere følge med i morgen. Tusen hjertelig takk til Mari Monsson og Børre Olsen. Husk at Team Me og The Megaphonic Thrift spiller på bingoen i morgen. Ha det bra så lenge. Ha det! Ha det! Det var så lenge. Programmet presenteres av Mjøsbok, studentsamskipnaden i Oppland, og Triple M, levende bilder.